Hvor deilig er det å slå ut målgruppen? Altså, først og fremst er det deilig å komme til semifinalen i NM. Altså, hvem vi slår ut på veien er ikke så viktig, men siden du spør, og vi spiller mot fjorårets dobbeltmester, så smaker det selvsagt ekstra godt. Isak Pettersson, noen ord om han først. Blir hyllet av fansen her etter et match. Ja, ja, men det ikke så rart. Han redder straffer, og han skårer selv, og han en solid keeper. Han en fantastisk fyr å ha i gruppa, bidratt egentlig på alle måter, og det sånne typer vi har ønsket oss inn, og det, vi ferdig med å skape en gruppe nå som det som har en god treningskultur, som det mye motstandskraftig, og som trekker i samme retning. Så det vi har noe veldig spennende å bygge videre på. Hvordan pulsen på siden der når det begynner på runde 2 på straffekonken? Jeg sjekket den. Den lå på rundt 80, så det jo en omtrent videre puls. Ja, men da vi happy da, vi ikke det? Jo da, er vi. Philip Riese, 15 år, setter en av de der. Det iskaldt, det. Ja, jeg hadde han egentlig som nummer 7. Så ombestemte jeg meg litt, for jeg hadde ikke lyst til å legge den vekta på de unge, smale skuldrene hans. Men han måtte jo ta til slutt. Så det en fyr som jeg tror vi skal få mye glede av i Stabæk i fremtiden. Så er det greit å ta med seg inn videre mot seriestart, at vi slår ut såpass bra laget. Ja, for vi er nødt til å snakke om prestasjonen også, ikke bare straffesparkkonkurransen. Jeg synes prestasjonen i store deler av kampen defensivt sett var veldig solid. Og så varierer vi en god del i det offensive. Og vi skal trene på begge deler, men det er klart den offensive biten er noe vi må utfordre oss selv litt mer på, og utvikle til å bli litt mer stabil. Spille lengre angrep, skape flere sjanser. Vi har en del å jobbe med, men vi ser allerede nå, det har vi for så vidt sett i hele vinter, at vi er ikke så langt unna et bra nivå i norsk elitserie. Nå får du nyte kvelden og en fridag i morgen. Takk for det. To fridager.